Vi har lagt fram en stor klimaplan for å kutte utslipp på norsk sokkel. Så har vi sagt at summen av alle de tiltakene vi har identifisert og som vi har lyst til å gjennomføre, har en ramme på omtrent 50 milliarder kroner. Det som vi ser nå, det er jo en grønnvasking av oljesektoren, hvor en flytter utslipp på et papir, og så ser det ut som at den har oppnådd noen klimamål. Hvis vi sender den kraften ut til disse plattformene i Nordsjøen, så kan vi jo ikke eksportere samme kraft til igjen Tyskland eller Storbritannia, fordi den kraften vi eksporterer, der kunne jo for eksempel erstatte kålfyrt kraft. Vi har jo vært med å lave det veikartet. Våre bedrifter er jo leverandørindustrien, teknologibedriftene til sokkelen. Og vi støtter det veikartet, både når det gjelder elektrifisering, men også andre tiltak på sokkelen. For eksempel bruk av karbonfangst og lagring for å produsere da det som kalles blått hydrogen. Så vi støtter det både som en del av det norske Paris-forpliktelsene, men også fordi vi mener at det er fullt mulig å kombinere elektrifisering av sokkelen med elektrifisering av resten av samfunnet. Jeg synes jo at det er leit at Norsk Industri og Stein Lier Hansen har kommet frem til den konklusjonen at det er greit å drive strømprisen opp. Jeg tror Stein Lier Hansen vet veldig godt det, hva 10 øre økt strømpris betyr for Hydro, Elkem og Eramet. Det betyr ganske mye. Det kan faktisk bety kroken på døra for våres industri, og det kan vi ikke akseptere. 10 øre prisstigning for prosessindustrien i Norge tar hele bunnlinjen for hele den industrien. Og den industrien er grunnlaget for en lang, lang, lang rekke kystsamfunn. Hvis den industrien flagger ut gradvis over år, så flytter den til land som bruker fossil energi. Det er i alle fall ikke noe særlig godt klimatiltak. Og den prisstigningen, som vi snakker om 7-10 øre, kommer til å gi en voldsomt press om mer vindkraft på land. Det er en katastrofal utvikling. For å tenke langsiktig og ta hensyn til både natur og fremtidige generasjoner, så må du være bevisst på at urørt natur, tilnærmet urørt natur, har en høy verdi, og den verdien vil stige fremover. Og er det da en godt bidrag for fremtiden at vi skal bygge ut store areal med vindkraftindustri? Så den ytterste konsekvensen av det som gjør at den kan ligge litt våken om natten, det er jo at dette vil jo bety utflagging. Våre smelteverk vil jo da flytte til andre plasser hvor det er mer lønnsomt. Hva tror du da vil skje med utslippet hvis det legger ned et aluminiumsverk i Norge og setter det opp i et land hvor det ikke har kvotesystem og utslipp og miljøhensyn i sine prioriteringer? Da vil jo utslippet gå opp. Kostnaden vil antageligvis matche det som blir kvoteprisen på CO2-utslipp i EUs ETS-program, altså dette med å kjøpe klimakvoter. Så det vil være bedriftsøkonomisk eller samfunnsøkonomisk lønnsom gitt en kvotepris på opp mot 1000 kroner per tonn. Det at hvis du hadde stilt spørsmålet til Equinor, hvis de ikke fikk bruke petroleumsskatteregime, 78% fradrag til å gjøre disse investeringene, men måtte betale samme skatten som fastlandsindustrien, som får den økte strømkosten ville gjort, har aldri fått lønnsomhet i det. Det er jo realiteten. De som skal betale for disse investeringene på sokkelen i en størrelsesorden på 50 milliarder kroner, det er jo skattebetalerne. Det er jo fellesskapet som stiller opp for at vi skal elektrifisere norsk sokkel. Olje- og gassnæringen er jo en spesiell næring, fordi du har et skatteregime som gjør at staten tar det meste av kostnaden ved å investere. Og en del av dette er at du trenger å bygge ut nettet også på land. Og det vil alle de som bruker kraft i Norge måtte betale for det i form av høyere nettleie. Den ytterste konsekvensen av dette her er jo at den legger ned norsk industri, skaper arbeidsledighet og øker utslippet. Det kan være en konsekvens av denne feilslåtte miljøpolitikken som vi ser nå. Elektrifisering av sokkelen er viktig, men det må skje gjennom utbygging av havvind. Det er slik vi best oppnår både miljø, energi og ikke minst industripolitiske mål. Samtidig som en unngår å drive opp strømprisen for den landbaserte kraftforedlende industrien. Og det er slik vi kan legge grunnlaget for et nytt norsk industrieventyr, samtidig som vi unngår ytterligere konfliktfylt utbygging av landvind.